Stem Erna ved neste valg. Stem Erna ved neste valg. Vær så snill. Ok. Vi trenger ikke å bestemme alt selv, ikke? Demokrati er noe bullshit. Stem Erna, så blir vi fri. Så vi gjør det akkurat som vi vil. Alt sammen. Er det bra, da? Ja, jeg skal si det. Stem Erna ved neste valg. Stem på høyre. Det beste for noe, ikke?